President, ekstremvær har denne høsten og vinteren gitt utslag i flere hendelser med ganske stort skadeomfang. Brannen i Lærdal og brannen i Flatanger er konkrete eksempler, hvor kombinasjonen med uvanlig lite nedbør over lang tid, tæle i jorda og sterk vind har gjort at vi har områder som er ekstremt utsatt for skogbrann og rask spredning av brann. I Flatanger er et stort område med kystlandskap utbrent. Erstatning, president, på verdier som ikke kan være gjenstand for ordinær skadeforsikring kan dekkes gjennom Statens naturskadefond. Så mitt spørsmål til statsministeren det er for det første, hvordan vil regjeringen følge opp de lokalsamfunnene som nå har hatt store områdebranner, og mener statsministeren at man har tilstrekkelige ordninger for tap av verdier og landskap som ikke kan sikres gjennom ordinær brann- og naturskadeforsikring? Statsminister Solberg. President, for det første når det gjelder spørsmålet om kommunenes utgifter, infrastrukturutgifter, bygg og annet som er blitt berørt av dette, så har regjeringen sagt fra dag en av, i begge de store brannene, at regjeringen selvfølgelig vil være med på å medfinansiere dette. Jeg tror med det som har vært god tradisjon for å gjøre i Norge, at små kommuner ikke skal sitte med belastningen på store utgifter. Dette gjelder både de utgiftene kommunene har til å gjennomføre selve arbeidet, og også nabokommunene har, for nå har vi brukt mye ressurser fra nabokommunene i slukningsarbeid og i hjelpearbeidet. Og så dreier det seg også om gjenoppbyggingen. Om vi har gode nok ordninger i naturerstatnings, altså ordningene, det er jeg, kommer vi til å gå gjennom som en del av den lille evalueringen som kommer til å gjøres både av virkningene av dette og hendelsene. Det er jo mye oppfølgingsarbeid som skal skje også i forhold til den klimatilpassningsmeldingen som var i fjor i Stortinget, som også dreier seg om å se hvordan vi må forberede oss på kanskje mer ekstremvær og også andre hendelser i fremtiden.